Og da gjør vi oss klare for det som er en meget, meget spennende heads-up-duell. Morten Lie, du har kommet deg heads-up, men du har jammen ikke vært mye involvert i dag. Nei, jeg må vel kanskje si at dette her må være kanskje noe av det rareste jeg har opplevd på veldig, veldig lenge. Det har jo vært full action og alt, men jeg har egentlig ikke vært delaktig i det. Vært veldig mye dårlig i hender. Og hvordan føles det av det å sitte heads-up? Du har jo tross alt bygget også en all-right stack etter hvert i dag. Ja, altså det som var kanskje verst var jo at jeg gikk jo inn med dette her med mye chips. Jeg sa at jeg hadde en plan, den fungerte absolutt ikke. Så jeg mistet jo alle stekken mine på første timen. Men det føles jo selvfølgelig greit, jeg har gjort noe riktig siden jeg sitter her. Men når alle ryker og jeg sitter her passivt, så er det jo litt spesiell følelse. Du skal inn i heads-up-duell mot Valderøyas nye store sønn, og hvordan tenker du å møte nettopp Hareid i en heads-up-duell? En som glir så vanvittig, det er vanskelig å møte, men det gjør jo ondt å se på når Yngve ryker på den store der, for han har jo, jeg vet ikke hva han har, men han har jo noe veldig, veldig bra. Og jeg, ja, man skal være glad når man får pay-jump, men det der var faktisk vondt å se på. Det sies alltid da at Morten Lie, han har smurt med påskesviksen, mener han selv her. Men det har jammen også hans motstander i heads-up, så kanskje er det de to formspillerne på dette TV-bordet som da går inn. En har vært involvert i nesten alt, andre har egentlig ikke vært involvert i hender i det hele tatt i dag.